Det er så greit, man. Krigen ikke kommer til Norge enda. Kristen vil ikke bestemme hvor det kommer. Ja. Tenk på det i Tyskland. Uff, stakker. Ja. Tenk på det her, da. Det hadde de kommet her, så hadde vi blitt drept. Uff, nei, ja. Ja. Hvordan skal vi klare dette? Si det. Kom her, jeg vet det, så gjør det jævla! Det var det altså.